er jo for så vidt greit i på og under og sånn. Og så har vi konjunksjoner, og de er jo en viktig ordklasse, men det er kun fem ord i den ordklassen, og det er òg men, eller, for og så. Og de fem ordene bruker vi jo for å binde sammen setningene når vi skriver. Og da er det jo en sånn regel med at husk å sette komma foran disse ordene. Komma foran men, det vet dere. Og så har vi subjunksjoner, som òg er sånne små ord som innleder en leddsetning. For eksempel så kan jeg si at dere ville komme her i dag. Komma er veldig kjekt. Så de innleder en leddsetning og må ha komma etter seg. Og så har vi interjeksjoner, som er sånne ord som hurra, ja, nei og så videre. Jeg går mest inn på de ordklassene som vi bøyer, og de som vi bruker mest. Og så fordi de som dere vil ha mest bruk for. Pronomen må dere pugge. De må dere bare lære dere. For de er så viktige, og dere har bruk for de hele veien, og det er veldig tullete å skrive de feil. Det heter altså jeg, og så heter det meg, så heter det du og deg, og så heter det han, og i objektsform han, og så heter det hun, og så i objektsform heter det henne eller hun, og så heter det det. Det er på en måte de personlige pronomenene på nynorsk. Så kan dere huske på at på nynorsk så bruker vi egentlig ikke den. Det vil si, hvis jeg skal si jeg har kjøpt ny bil, han er blå. Og da sier jeg han er blå fordi at, fordi at bil er et hannkjønnsord. Dette er altså én bil. Og hvis du sikter høyt opp på karakterskalaen i nynorsk, så er dette sånn typisk trekk som er hvis du, når du mestrer dette, så viser du at du har god kontroll på nynorsken. Så det kan være sånn lurt triks å merke seg. Så har vi i flertall. Da sier vi jo enten vi eller vi. Du kan velge hvilket av de du vil bruke, og så sier vi oss. Og så har vi andre person, da, som er den som er vanskelig. Det er altså dette med de eller dere, og dykk eller dere. Og før så var det ikke lov å skrive dere, men det ble tatt inn i rettskrivingen i 2012. Så hvis vi er på bokmål, så kan vi si dere må lære dere pronomen. På nynorsk de må lære dykk pronomen, eller dere må lære dere pronomen. Enkleste for dere som er fra Stavanger, er jo å bruke dere, fordi at det har dere i dialekten, og det, da blir det sannsynligvis ikke feil. Og hvis du nå syns at ja, men nå skjønner jeg ingenting av disse formene, så tester du med første person entall, for der er det så utrolig lett å høre hva som blir feil. For du vil jo umiddelbart si 'jeg må lære meg pronomen'. Du ville aldri sagt 'jeg må lære jeg pronomen'. Det hører dere blir veldig rart med en gang. Så det er en sånn fin test. Så har vi dette lille ordet 'én'. På bokmål så skriver vi enten 'mann' eller vi skriver 'én'. Veldig mange skriver 'mann' òg på nynorsk, men på ordet 'mann' kan jo òg være en mann, og på nynorsk har det kun den betydningen at det er hesten sin mann. Så pass på det. På nynorsk heter det altså 'én'. En kan mene at dette er viktig. Det en kan tolke ut fra dette, er at noveller handler om kjærlighet. Så er det substantiv. Og substantiv er jo en kjempestor ordklasse. Og det jeg må veldig ofte slå opp for å sjekke hva slags kjønn et ord har. Og det er ikke sånn man umiddelbart bare kan føle seg til. Og klart de som kommer til Norge og skal lære seg norsk, for de ser den store utfordringen med at vi har tre forskjellige kjønn. Fordi at det er ikke et automatisk samsvar mellom hva som er hannkjønn, hunnkjønn og intetkjønnsord. Og det er det heller ikke på nynorsk. Noen ganger er det noen regler, men veldig ofte så er det ikke. Og hovedmønsteret er jo sånn at hannkjønnsord har endingen en i flertall. A-R-ane, altså gutter og gutane. Det er hovedmønsteret for alle hannkjønnsord. Og pass på da sånne ord som f.eks. en politiker, politikeren, politikere, politikerne. Høres jo litt sånn veldig mange endelser ut etter hverandre, men det er jo det som er den rette bøyningen.
Så er det enkelte hanskjønnsord som får endingen ERENE. Det heter en sånn, sånn, søner, sønene. Så de må dere slå opp sjekke. Hoskjønnsord, de får endingen ERENE. Altså en jente, jenta, jenter, jentene. Men hunnskjønnsord som slutter på AR, som en setning, en dronning, en kjæring, en mening, de får endelsen ar-anal, så de bøyes som hanskjønnsord, men hunnskjønn. Og så det intetkjønnsord. Og det som det aller viktigste å huske der, det egentlig den formen som flest ofte gjør feil, for de vil gjerne ha endelser med, men så skal det ikke være endelser. Så det heter altså eit eple, eple, mange eple, alle epler. Altså ikke epler som vi har på bokbord. Ordet verkemiddel får dere garantert bruk for på eksamen i nynorsk når dere skal skrive en teksttolkning. Eit verkemiddel, verkemiddelet, mange verkemiddel i teksten, alle verkemidler. Ikke verkemidler altså, som mange ofte vil skrive fordi man tenker at det må være med en ending der. Eller et menneske, et menneske, menneske, mange mennesker, alle mennesker. Så husk på det, ikke en sånn R-ending i intetkjønnsord, altså. Ja. Henger dere med? Ja. Så det jo verb, og verb jo også en sånn stor ordklasse på lik linje med substantiv. Der det ganske mye som man skal holde kontroll over. Og i infinitiv så kan dere jo velge om verbet skal ha endingen e eller a. Og det spiller ingen rolle hva dere velger, men dere må bare velge en av de, og dere kan ikke drive og veksle mellom de. I noen dialekter så har man det som heter closed infinitiv. Der veksler de mellom a og e endinger i infinitiv, men det er helt bestemte ord som kan få det, og det er ikke noe vi har i vår dialekt, så for oss er det veldig vanskelig å bruke. Så du må velge en form, og så være konsekvent i teksten din. Så det som vi kaller for svake verb. Når vi snakker om svake og sterke verb, så går det altså på hvordan bøyningen av verbene er. Og de svake verbene, de endrer aldri vokal, de på en måte like gjennom hele bøyningen. Sånn, for eksempel verbet å kalle, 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 har kalle. Det får bare endinger på seg. Eller verbet å mene, som er et e-verb, å mene, mener, mente, har ment. Jeg har lest mange, mange nynorskbesvarelser der elevene vil at mene skal være et a-verb. De vil skrive mener. Jeg mener at dette er riktig. Men det altså et e-verb, mener med e, så husk det. Og så har vi noen verb som kan være a-verb og e-verb. For eksempel å bruke, bruker, brukte, har brukt, eller å bruke, bruker, bruker, har bruket. Det betyr at du kan bøye det sånn, eller du kan bøye det sånn. Du kan velge en av de. Men disse har kun en variant, så det må være et a-verb, og det må være et e-verb. Og i ordboken vil jo dette stå ganske tydelig hva slags type verb du har med å gjøre. Og her også er det sånn at ord kan bety forskjellige ting avhengig av hvordan du bøyer dem. Så for eksempel, mange elever vil at verbet å føle skal være et a-verb. De vil skrive «jeg føler at dette er sånn og sånn». Men hvis du føler på nynorsk, så er det altså merra som har føler, altså hesten har fått et føl, jeg føler på nynorsk. Så dere vil skrive føler med e, så jeg føler at dette er riktig. Så pass på den, noen gang betydningsforskjeller. Og her har jeg slått opp i ordboken, og da ser jeg sånn føler som verb 1, altså a-verb, da er det merra å føle, som verb 2 er verb, så er det det å tenke eller tro noe. Sterke verb er verb som endrer vokal, og det er sånne verb som du alltid må pygge i forskjellige språk, enten det er norsk, engelsk, tysk og så videre, så får dere sånne verblister som dere må pygge.
Og det er jo verb som endrer vokal. For eksempel verbet å være er var har vært og har tre forskjellige vokaler i seg. Eller verb å skrive og skrive skriv skrev har skrive og lese les las har lese og bli blir blei har blitt og verte vert vart har vorte. Sterke verb må dere slå opp og sjekke bøyningen på. Og på det arket som jeg har gitt dere, så er det en lang liste med en del sterke verb som dere garantert får bruk for. Slå dem opp og bøy dem på forhånd, så har dere det klart for dere, og dere slipper å sitte og bruke tid på det på eksamen. Disse to her, å bli og verte, jeg synes det er absolutt enklest å bruke verbet å bli når jeg skriver. For det er mye mer naturlig for meg, og det er det jeg sier i dialekten min, og men en gang jeg skal bruke verte, så synes jeg det blir mye tyngre for meg å skrive. Men det velger dere selv. Men dere bør velge en av dem, og så være konsekvent i bruken av det. Utfordringen med dette verbet å verte er at mange blander det sammen med verbet å være. Så derfor, hvis du synes nynorsk er vanskelig, så bare glemmer du det der verte, og så bare pukker du de to, så slipper du at det der blir feil. Så er det det som heter ST-verb, og det er verb som slutter på ST i infinitiv. For eksempel ordet finnast, eller verbet å synast. Og det som ofte skjer når man bøyer de, og den feilen har jeg gjort kjempelenge selv, før det liksom vi plutselig skjønte, ja, men dette er jo helt feil. Og det er jo at verbet å finnast, det bøyes, og finnast, finst, fanst, har funnes. Og så har vi å synest, syntest, har synst. Og veldig ofte når man bruker disse verbene, så har du bruk for presensformen. Men veldig mange bruker infinitivsformen. Men det er presensformen du trenger, altså jeg synest, is er godt, men det finnes de som ikke liker is. Så, altså, jeg synest med er og finst. Det er de formene som på bokmål ville setningen ha vært. Jeg synes de is er godt, men det finnes de som ikke liker is. Har dere med på den? Så ikke skriv det finnast eller jeg synast. For dere kan ikke bruke infinitivsformen av verbet der. Det blir som at dere vil si at jeg liker ikke is. Det ville dere jo aldri ha sagt. Dere ville sagt jeg liker ikke is med presens altså. Så tenkte jeg også gå gjennom noen sånne ting som er veldig sånn typisk nynorsk, at det nok på en måte blir litt mer nynorsk når du skriver. Og en ting som dere kan gjøre er jo å bruke aktive setninger. Så er det spørsmålet, ja, hva er aktive setninger og aktiv og passiv og alt det der? Men en aktiv setning, grunnen til at den kalles aktiv, er jo fordi at den har et synlig subjekt. Altså, den som utfører verbhandlingen er tydelig i setningen. Så for eksempel så kan jeg si jeg leverte boka, eller jeg skal levere boka. Men jeg kan jo også si boka blir levert i morgen. Og så vet jeg ikke hvem som kommer til å gjøre det, men det kommer til å skje av en eller annen. Men subjektet her, ser dere, det er jo ikke synlig, så vi vet ikke hvem som gjør det. Derfor kalles det passivt. Og på nynorsk så er det sånn at ofte så blir det bedre når du skriver en del aktive setninger, for det blir, og det gjelder for så vidt på bokmål også, det blir et bedre språk, og det blir lettere å skjønne hva du mener og hva du vil frem til. Men hvis dere nå skal bruke passiv, så kan dere gjøre det enten med hjelpeverbene bli eller verte, altså boka blir levert i morgen, eller så kan du gi verbstammingen endingen AST, etter modal hjelpeverb. Ja, nå begynner det å bli mye grammatikk her. Men dere har helt sikkert skrevet mange setninger, som er for eksempel sånn, boka må leveres i morgen. Så modale hjelpeverb er jo skal, vil, må, bør, kan. Det er de fem verbene der. Og de lager vi passiv av. Og hvis dette nå blir sånn, nå skjønner jeg ingenting er for komplisert, så kan dere velge å heller skrive aktive setninger, eller dere kan gjøre det med hjelpeverbene bli og verte. Det som ofte skjer her
er at man blander disse her passiv med AST med disse andre verbene som slutter på ST. Sånn at vi var inne på dette med her har jeg brukt et ST-verb og så har jeg brukt passiv på AST. Så jeg sier han synes at huset kan selges i morgen. Så han synes det jo aktiv og så at huset kan selges i morgen, men vet ikke hvem som skal selge huset. Så her det ST-verbet og synes. Der det jo verbet å selge, men vi har lagt en passiv variant av det. Så har vi det som heter etterstilt eiendomspronomen, som veldig sånn typisk for nynorsk. Og det egentlig ganske greit for dere å bruke, fordi dere har det i dialekten deres. For eksempel, så hvis noen sier, ja, hva du skal gjøre i kveld? Nei, mor mi har sagt, jeg må vaske huset. Sannsynligvis vil dere si mor mi, dere vil ikke si min mor har sagt, jeg må vaske huset. Kanskje noen som snakker litt penere vil si min mor, men i utgangspunktet, mor mi. Og det det man vil si på nynorsk også, og eiendomspronomen jo da ord som mi, for eksempel. Og når det står etterstilt, så står det altså etter substantivet. Så mi eiendomspronomen etter substantivet. I analysen min har jeg fokusert på tre moment. Ikke skriv i min analyse, men i analysen min. I oppgaven min vil jeg se nærmere på Karen av Alexander Kielland, for eksempel. Det blir med en gang mye mer nynorsk, med en gang dere husker på dette her. Så har vi det som heter dobbelt bestemming. Det betyr altså at vi på nynorsk må ha bestemt form to ganger. Vi må ha den bestemte artikkelen, og så må vi ha bestemt form av substantivet. På bokmål så kan jeg si, nasjonaldagen viktig for det norske folk. Men på nynorsk så må jeg si nasjonaldagen viktig for det norske folket. Jeg må altså ha bestemt form av substantivet her. Eller den norske regjeringen dro fra hovedstaden da 2. verdenskrig brøt ut. Jeg kan ikke si den norske regjeringen dro fra hovedstaden, men det kunne jeg ha sagt på bokmål. Så det også en sånn typisk nynorsk som skille nynorsk fra bokmålet, som sånn enkelt grep som gjør at teksten blir mer nynorsk. Skal vi se? Ja. Nei, nå tester jeg her. Ja. Vi har genitiv, og det også et typisk nynorsk trekk. På nynorsk så bruker vi genitiv S kun med særnavn og tid. Særnavn heter på bokmål egen navn. Så på nynorsk så kan jeg si Norges land, jeg kan si Ibsens skådespill, jeg kan si en vekes tid. Men jeg kan ikke si fars bil, jeg må si bilen til far eller fars bil. Og her også vi jo i en sånn måte å skrive på som sånn som dere snakker. Hvis noen spør hvem sin bil er det, nei, det far sin, eller det bilen til far. Større sjanse for at dere vil si det enn at det fars bil, som litt mer stivt. Novellens tema, nei, tema i novella, mye, mye bedre nynorsk. Forfatterens språk kan heller bli forfatteren sitt språk, eller språket til forfatteren. Jeg skal ta en liten oppgave. Landets innbyggere. Hva preposisjon kan vi starte det med? Hvis vi da skal si at innbyggerne, bla bla bla, landet var lykkelige. Hvilken preposisjon vil dere ha? I, ja, sant? Innbyggerne i landet var lykkelige. Skolens tilsette. Det tilsette, republikk, skolens streika. Ja, på, eller er det en annen kunne brukt? Ved, ja, sant? De tilsette ved skolen, streika. Kommunens svar. Svaret, prikk, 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 kommunen var nei. Ja, det kan jo være begge deler, det kommer jo an på betydningen. Men her må det nok være svaret fra kommunen var nei.
Statsministerens tale. Talen, statsministeren var god. Til, ja. Husets tak. Taket. Huset var nytt. På, ja. Så dette med å bruke preposisjonene mye mer aktivt for å unngå genitiv s, gjør at det blir et mye bedre språk, og ofte mye mer presist det som dere vil ha fram i teksten deres. Ja, og så kom den siste. Jeg hadde glemt at jeg hadde med. Årets russ. Russen, år har vært greie. Russen i år har vært greie. Ok, så har vi det som heter substantiv syke. Kanskje har læreren dere sagt at dere må ikke ha en substantiv syke når dere skriver nynorsk. Spørsmålet er hva slags sykdom er det. Og hvis dere skjønner dette, så blir ofte setningene deres mye bedre. For eksempel så kan jeg si sånn, for mange mennesker er det knyttet store vanskeligheter til en gjennomføring av dette. Eller så kan jeg si, for mange mennesker vil det være vanskelig å gjennomføre dette. Den er jo umiddelbart mye enklere å forstå. De betyr jo det samme, men den er mye tydeligere og lettere å få tak på. For eksempel så kan jeg si, kan du gi meg en forklaring på dette? Eller kan du forklare dette for meg? Så med å ta sånne substantiv som en forklaring, har jo også verbet å forklare. Så der som du ser, ok, dette er jo et verb, men det kan også være et substantiv. Det gjelder veldig mange ord, så blir ofte setningene bedre hvis du bruker verbet, fordi at du får mye tydeligere fram hva som skal skje i setningen. Vi kan si, sensor skal gjøre vurderinger av mange oppgaver. Eller vi kan si, sensor skal vurdere mange oppgaver. Så hvis dere her heller tenker at dere skal bruke verbene i stedet for så veldig mange substantiv, så blir språket bedre. Ok, det var litt sånne typiske trekk for nynorsk. Nå begynner vi å nærme oss slutten. Nå er vi på punkt nummer 9, og det er rett og slett at dere velger nynorsk ord, at dere velger ord som finnes i det nynorske språket. Og da har man jo en sånn regel på nynorsk at man liker ikke så godt ord som begynner på an og be og hen, og ord som slutter på else og het. Så for eksempel på bokmål skriver vi antall, på nynorsk vil vi si tale på. På bokmål skriver vi begrep, på nynorsk skriver vi ikke begrep som en del vil ha, men vi må skrive omgrep. På bokmål gjentakelse, på nynorsk gjentaking. Bokmål opplevelse, oppleving på nynorsk. Og virkelighet blir virkelighet på nynorsk. På språkordet sine sider så ligger det sånne lister med ord, sant? Med oversatt fra bokmål til nynorsk. Det er veldig greit å ha. Så det vil jeg anbefale dere å bare skrive ut eller lagre den linken sånn at dere har de lett tilgjengelig. Så er det siste punktet, og det går på dette med valgfrihet og det å være konsekvent når man skriver. Kanskje har dere fått kommentarer i margen, sant? Vær konsekvent. Så bare, ja, ok. Dette med valgfrihet, det handler om at på nynorsk er det veldig, ofte veldig mange varianter av en måte å bøye ordene på. Det er jo fordi at man kan velge en variant som ligger nær dialekten din. På bokmål også finnes det en rekke ulike måter å bøye verb og substantiv på, men der har dere gjerne et mye mer sånn naturlig forhold til hva slags bøyningsform dere vil velge, fordi at dere har skrevet det så veldig, veldig lenge. Men det som er en sånn hovedregel når det gjelder valgfrihet i nynorsk, er at du kan velge former som ligger nær din egen dialekt, og du kan velge former som ligger veldig nær bokmål, eller du kan velge former som ligger langt vekk fra bokmål. Det viktigste er at du er konsekvent, at når du først har valgt en form, så bruker du den gjennom hele teksten din. Og så, hvis du vil sikte høyt opp på karakterskalaen, hvis du da viser at du har et helt bevisst forhold til hva slags former du velger å bruke, så blir sensor alltid litt ekstra imponert.
Og i den teksten til hun som fikk sekser, hun har veldig sånn gjennomført nynorsk språkføring. Men jeg kan velge å skrive vi, eller jeg kan skrive med. Jeg kan velge å skrive da, eller jeg kan velge å skrive da. Jeg kan skrive nå eller nå, skole eller skule, først eller først, for eksempel til døves. Og da ser dere jo at på en måte så passer disse bedre sammen. De ligger veldig nært bokmål, og disse passer egentlig godt sammen fordi at de er enda mer nynorsk. Gjør et valg, og så bare bestem dere for hva dere vil gå for på eksamen, så slipper dere å sitte og være usikre der. Ja, og så er det sånn at ordvalg handler også om følelser, sånn, så skriv det som dere kjenner at dette er rett for meg, og dette er naturlig for meg å skrive. Og dere kan ha forskjellige dialekter og sånn, som gjør at dette kjennes rett ut for meg. Da er vi kommet til slutten. Jeg vil som sagt anbefale språkordet. De har noe som heter minigrammatikk. Den kan dere leste ned. Der står liksom all den viktigste grammatikken på nynorsk som dere vil ha bruk for. Så, og der er det jo også masse oppgaver og sånn som dere kan løse. Hvis dere har spørsmål, så kan dere komme frem og spørre. Og hvis ikke, så ønsker dere masse lykke til med nynorskeksamen. Takk for i dag.